jeg får ikke sove, ikke sant? Skjønner du liksom, oi, jeg... Det er bare fordi liksom hjertet mitt driver og dunker og... Nei, men... Jeg får ikke puste liksom, det kjennes ut som at jeg kommer til å dø. All of my strength is gone. Jeg tror jeg har blitt voldtatt. I don't know what you want. In a little while, the sun comes low. I don't want to be here anymore. Ride up the road and taking me home.